man plus. Då kan vi slå på sida 53 i kompendiet. Så slår vi på sida 53 i kompendiet och ska regna ut och försöka faktorisera denna funktion. Allra först av alla de möjliga funktionerna vi har lärt om så långt. Och ända med flera funktioner är det där ute i världen. Vilken typ av funktion är detta? Ja. Andregradsligning, ja. Detta är andregradsligning. Nu ska jag ta och faktorisera den ligningen där. Och den här, den är inte på faktoriserad form. För det är liksom plus och minus. Hvis det är faktoriserad form, då må det vara på den formen här. Att det vara faktoriserad form. Det betyder att en funktion är på formen pam pam gånger pam pam, eller det kan vara andra flera faktorer då, men det måste vara gånger mellan faktorerna. Det betyder faktoriserad form. Det kan gärna vara plus och minus och sånt inne här. Det är inget problem. Men det måste vara gånger mellan dem. Och här är det inte några gånger mellan led. Här är det bara plus och minus led här nu. Så den här är inte faktoriserad. Minus och minus ger. Den här är på faktoriserad form för att vi gånger mellan uttrycken. Själv om det kanske är plus och minus internt så gör det inte det. En gånger 2 är. Nu ska jag säga att okej, jag tror att det där är lik x minus 1. X minus 5. Och hvordan i all verden såg jag det? Låt oss bara pröva och gå baklängs. Hvordan finner vi y-en? Bara för att checka om det är i orden. Går baklängs. Går baklängs. Och då ser vi, då startar vi då på den sidan där. Så vi sätter in alltså här nu för att finna y-en, så bara sätter vi in x-en här. Är ni? Då startar vi på den sidan där och så ska vi komma dit nu efter kvart. Hvis vi gör det så har vi visat att detta är riktigt. Hemma det så ska vi sätta in i. Vad som helst, ja. Hvorfor, eller vilken som helst kan bruka av dessa. För det är ni? Nettopp lik. Så då brukar vi pillmetoden på vanlig måte. Och pillmetoden den säger ju det att först så tar vi den gången hela det dyret där. Och så tar vi den karen där, gånger hela det samma dyret. Och så blir den gången hela det, minus en gånger hela det. Alltså det blir x gånger x minus 5, minus 1 gånger x minus 5. Det är en karen där. Det är minus x, ja. Kommer då bli minus 2. Det är förklaringen, ja. Är ni så långt? Pillmetoden är vi nödda att ha under blodet. Under huden. Vi är nödda att kunna den på rams. Pillmetoden. Så då delar vi upp pillmetoden i 2 steg. Någon lika att gå dela pillmetoden bara i 1 steg och gå rätt på sak. Det är helt i orden. Man nu tar i 2 steg på tavlan. Man kommer att sluta med det efter kvart och gå mer över till rätt på sak. Men då blir det x gånger x blir x i andra. X gånger minus 5 blir minus 5x. Då är vi färdiga med det. Minus 1 gånger x blir bara x. Minus gånger minus blir plus. 1 gånger 5 är 5. Dessa där är i släkt. De har samma exponent. X i första och första gidder vi inte att skriva. Minus 5 minus 1 är minus 6. Så det här är ene barn. Minus 6. Plus 5.
Greit, det var observasjon 1. Nå bare gjorde jeg det for å bevise dere, for å overbevise dere om at det der er likt dette. Det ser jeg på som steg 1. Så tar vi steg 2. Gjør vi noe tilsynelatende helt annet. Nå skal jeg gjøre tilsynelatende noe helt annet, og så skal jeg se om det har noe med det her å gjøre overhovedet. Punkt 2. Finn nullpunktene 0 pkt til f av x. Hvordan gjør vi det? Hvordan starter vi med å finne nullpunktene? Hva er første ligningen vi skriver opp? Ja, ikke helt. Jeg vil ha startet litt annerledes. Hva er nullpunkt? Da er f av x lik 0. Og så setter vi inn hva f av x er. For f av x er x i andre minus 6x pluss 5. Og det skal være lik 0. Ok. Og av alle de funksjonene som vi lærte om i sted, som vi skrev opp her, som vi dessverre har visket ut av, logaritmiske funksjoner, eksponensialfunksjoner, brøkk, lineære, polynom, alt det der nå. Av alle den jungelen der av funksjoner, hvordan funksjoner dette? Andre grad. Det er det ene. Da har vi konstatert at det er andre grad. Hva skal vi gjøre med den andre gradsligningen? Skal vi finne der den er maksimal, der den er minimal? Eller hva er det vi skal finne? Det er nullpunktet vi skal finne. Så da er begge forutsetningene for ABC til stede. Det gjelder andre grad og bare andre grad. Alt det andre, forget it. Det dreier seg om andre grad, og da gjelder ABC. Men ABC gjelder bare for å finne én ting, nemlig nullpunktene, og det er det vi skal finne her, det er det oppgaven går ut på, f av x lik 0. Når altså funksjonen skjær Nei, det var ikke der. Når funksjonen skjær x-aksen. Da, hvordan formel bruker vi da? ABC. Skal vi se om noen også husker den? Og den trenger du ikke huske i hodet, for den får dere med på formelsamlingen på eksamen. Men da spør jeg spørsmålet her. Hva er vår A? I vårt tilfelle, hva er A-en vår i vårt tilfelle, hvis vi ser på den her? Den der, eller sagt på en annen måte, nullpunktene, den der. Hva er vår A? X, ble det sagt. Er det rett? Ja, det er feil. Hva er A? 1, ja. For det er koeffisienten som er A-en. Og enere gidder vi ikke å skrive. Og hva er vår B? Minus 6, ja. Minus 6. Og hva er vår C? Den er 5. Da gir ABC-formelen at første nullpunktet er lik minus B minus kvadratrot av A. B i andre er minus 4AC delt på 2A. Og så setter jeg inn. Først formel, så tall. Her er det mange som går rett på sak, og det er ikke så glad i. Så spander på dere et mellomregningsledd der vi tar med bokstaven. Minus B, det blir jo minus minus 6. Minus kvadratrota av minus 6 i andre. Minus 4 ganger Arne som er 1. Ganger C som er 5. 2 ganger A og A er 1.
Minus ganger minus, skal det bli? Så det blir pluss 6 minus. Hva 6 minus 6 i andre? Minus 36 eller pluss 36? Hvorfor blir det pluss 36? For at minus 6 ganger minus 6, minus og minus er pluss. Og 6 ganger 6 er 36, så da blir det pluss. Så blir det 36 minus 4 ganger 5, hva det er? 4 ganger 5 er ikke 16, nei. 4 ganger 5 er 20, ja. Så 36 minus 20 er 16. Så det blir kvadratrota av 16 delt på 2. Og kvadratrota av 16, er det kalkulatorarbeid eller hodearbeid? Hva er kvadratrota av 16? 4. Så det her er lik 6 minus 4 halve, og det er samme som 1. Det var den ene. Så tar vi den andre løsningen, la oss kalle den x2 da. Men det blir jo akkurat samme greia det. Bare at det er pluss overalt. Pluss der nå, ser du det? For den ene er minus, og den andre er pluss. Det er eneste forskjell. Enig? Ja, men da kan vi, da gidder vi å kjøre alt der om igjen. Da blir det samme da. Da blir det samme som det her. 6 pluss 4 halve er lik. 6 pluss 4 er 10, og 10 halve er 5. Alle løft blikket nå fra pulten og fra datamaskinen og se på dette her. Tror du dette er tilfeldig? Jeg tror ikke helt. Hvis dere får i oppgave å formulere en setning på vanlig norsk som skal konkludere med det vi nå har observert via pilene her, hvordan vil dere da formulere den setningen? Vi er matematikere, den første i verden som har oppdaget dette, eller sier vi lever på 1600-tallet, og vi er den første som oppdaget det, og så skal vi formulere dette her i en setning, slik at folk som leser avis forstår hva det dreier seg om. La oss prøve sammen. Det å bruke ABC-formelen, når er det ABC-formelen gjelder? Hva er det den brukes til, ABC-formelen? Det brukes til én ting som den er veldig god til, og alt annet enn helt ubrukelig til. Hva er det ABC-formelen brukes til? Finne nullpunkt til andre grads ligning. Så det betyr at hvis vi har nullpunktene, altså x-verdiene x1 og x5, hvis vi har nullpunktene til andre grads ligning, hva har vi da gjort i samme slenge? Faktorisert. Så dersom vi har funnet nullpunktene, så har vi også faktorisert. Eller sagt på en annen måte, hvis vi har faktorisert, så har vi funnet nullpunktene. La oss prøve.
For hvilket, hvis vi setter den her f av x lik 0. Altså, vi setter den her utropstegn, det betyr at vi setter den lik 0. Hvis dette skal være lik 0, for hvilken verdi av x er dette uttrykket her 0? Greier du å se det bare ved stirrebetonen? Nå har vi det på faktorisert form. Hva er nullpunktene til den funksjonen, her? For hvilken verdi av x er denne her lik 0? Ser dere det? For hvilke verdier av x er denne her lik 0? Hvis vi setter x-en lik 7, så får vi 7 minus 1. Det blir 6 ganger 7 minus 5 er 2. 6 ganger 2 er 12. Nei, det var ikke 0. Hvis vi setter inn x lik 1 her da, da får jeg 1 minus 1 som er 0 ganger whatever, så er det fortsatt 0. Så hvis jeg setter x-en der lik 1, så får jeg 0. Og det betyr at jeg har funnet nullpunktet allerede, bare jeg har faktorisert den. Ok, neste. Hvis jeg setter inn x lik 5 der, så blir dette lik 0. Så hvis jeg har, det betyr at jeg vet at den karen her, setter inn x lik 5 her, så vet jeg at den er lik 0. Setter inn x lik 1 her, så vet jeg at den er lik 0. Og her er det kjempevanskelig å se at x lik 1 og x lik 5 er den x-verdien som gjør at den er lik 0. Umulig å se. Nesten i hvert fall umulig å se. Men her derimot, ser dere på strak arm, bare ren stirre metode. X lik 1, 0. X lik 5, 0. Med andre ord, det å faktorisere og det å finne nullpunkter, så har vi det ene, så har vi det andre. Hvordan skal vi formulere det her med en setning? Ja, spørsmål. Det som er spørsmålet er om vi kan bare stirre på en funksjon her og komme dit. Ja, for jeg skrev det med en gang. Det var litt flert i visste svaret. Men nå sier du at du skal, det er et godt spørsmål. Og du greier ikke det generelt. Til og med isket, det er å si greier ikke det generelt. Det er kjempevanskelig. Så det du må gjøre da, det er at enten så må du prøve det frem og gå baklengs mange ganger og bare prøve 100.000 tall, og så trekker du opp tilfeldigvis. Eller bruker du bare ABC-formel? La oss si at vi ikke visste dette her da. La oss si at vi ikke visste dette. At sånn står det. Veldig godt spørsmål. Sånn står det. Dette er oppgaven. Faktoriser den garen der. Og så stikker du på eksamen. Du har ikke peiling. Og ikke heller. Greier ikke å ta på straggar. Ikke anes. Og så kommer vi. Nei, vi skal faktorisere den der. Og det jeg da vet er at, nei, jeg ser at dette er andre grads ligning. Jeg regner på med ABC-formel for 1 av 5. Og det greier. Det er rett frem. Og da vet jeg at dette her er x minus det første, som var 1, gange x minus den andre, som var 5. Via ABC. Så dette her betyr, hvis vi kommer på eksamen og skal faktorisere, som sagt, den karen her, dette er oppgaven, faktorisere. Det første vi må se er at dette er andregradsligning. Hvis det ikke er andregradsligning, så er det steinvanskelig. Hvis det er femtegradsligning, fjerdegradsligning, ja, da greier ikke noen av oss det, ikke vi heller. Da må vi tilbake til Wolfram, da de fikser det, numerisk. Men ok. Da første observasjonen er at vi er nødt til å se at dette er andregradsligning. Hvis vi erkjenner at dette er andregradsligning, og du skriver det på arket, så får du poeng. Da er vi i gang.
Hvis det har stått sånn da, vi kan, er det her fortsatt i andre grads ligning, eller er det ikke i andre grads ligning? Ja, vi kan plusse på null, om du vil. Kan vi gjøre. Og så kan vi bruke ABC, og så får vi svaret. Helt rett. Veldig godt spørsmål. Så hun spør altså, hvis det har vært null her nå, faktorisere den der. Hvis dette har vært oppgaven, så det betyr at hva er vår C da? Da er vår C null. Ikke sant? Og da har vi gjort akkurat det samme her nå. Bare til stedet for C, så har vi fått null her, sant? Vi har fått null her. I stedet for femmeren, så har det blitt null. Og så har vi fått to svar, og så er vi ferdig. Men i det tilfellet der, så kan vi gjøre det litt annerledes. Det går alltid bra å bruke ABC. Så lenge det er andre grads ligning, alltid ABC OK. Alltid. Enten får du null løsninger, en løsninger eller to løsninger. Men hvis den senere gikk null, da kan du faktisk gjøre det på en litt enklere måte. Men ABC fungerer alltid, og hvis du alltid vil bruke den på andre grads ligning, så gjør det sånn. Men da ser vi her at vi har en x der, to x der faktisk, x gang x, og så har vi en x der. Er det noe felles faktor? For da bruker vi den felles faktormetoden. Er det noe felles faktor her? X, ja. Så vi setter av de to x'ene der, så setter vi en ene x'en utenfor, og da blir det her x, x minus 6. Kjør på hvordan. La oss gå baklegs, for dette er litt vanskelig. X gange x er x i andre. X gange minus 6 er minus 6x. Det er rett. Ok. Nå har vi faktorisert den. To strek under svaret, og så gjør vi sånn. Skriver det her. Faktorisert for spørsmål 2. Jeg vil at dere skal rekke opp hånda, alle sammen, ikke si svaret høyt, bare rekke opp hånda og svare på spørsmålet uten å regne, bare bruk stirremetoden. Hvilke verdier for x er denne funksjonen der lik null? Opp med hånd. For hvilke verdier når x er lik bam bam og x er lik bam bam, for hvilke verdier av x er den funksjonen der f av x lik 0? Hva er nullpunktene til den funksjonen der? Når er det, for hvilke verdier av x, er denne funksjonen skjær x-aksen? Når bedriften går i balanse. For hvilke verdier av x? Opp med hånd. Høgt opp. Ja. Kvadrat av 6. Ja, nesten. Det er ikke kvadrater av 6, men det har noe med 6 å gjøre. Nesten, ja. Ja. Hvordan så du det? Ja, for hvis du bytter ut x'en med 6, så får du 6 minus 6, og det er 0. Det er rett. Det var den ene, når du holder deg. Så hva er den andre verdien for x som gjør at funksjonen er lik 0? Opp med hånd. Ja. Null, ja. Ja, hvordan så du det? Hvis x ligger null der, så blir det null ganger med whatever, og det er alltid null. Ferdig. Kult. Vi kunne ha gjort det her ved ABC. Skal vi ta og gjøre det? Det tror vi faktisk skal ta og gjøre, for det er veldig sunt å gjøre det. Bare for å se at verden er som den skal. La oss prøve det. Ja, fordi at, det er et godt spørsmål. Kan du ha to forskjellige verdier? Veldig godt spørsmål. Hvilke type ligning er dette? Første, andre eller tredje grads ligning? Andre grads ligning, for den største der er 2. Hvor mange nullpunkter har maksimalt en andre grads ligning? 2. Så da er det 2 x-verdier som her kan være null. Jeg vet ikke om det svarte på spørsmålet ditt. Så fordi at dette er andre grads ligning, så kan vi få maks 2 nullpunkter, og det var det faktisk her.
Og det gjorde vi fordi at C-en var lik null, så greide vi å faktorisere uten å bruke ABC. Men ABC gir alltid rett svar når vi har med hvilke type ligninger å gjøre. Andregradsligninger. La oss sjekke det, bare for sikkerhets skyld, for å se at verden er sånn som vi påstår at den er, så ikke lurer dere her. Ok, da bruker vi ABC. ABC. Og hva er vår, i dette tilfellet her nå, da må vi se på denne. Hva er vår A i det tilfellet? 1. Og hva er vår Bjørnar i det tilfellet der? Minus 6. Og hva er vår C? Den er 0. Da gir vi ABC. Jeg legger seg først til x1 som er lik der oppe, minus b minus kvadratrot, b i andre minus 4ac, delt på 2 ganger a, er lik. Minus b er minus minus 6, og så blir det minus kvadratrota av minus 6 i andre, minus, hva blir det der? 4 ganger A ganger C, hva det blir? 0, ja. Delt på. To ganger en. Og så ser vi. Minus og minus gir. Pluss 6, ja. Minus kvadrat, hva dette her blir? 36, ja. Og kvadratrot av 36? 6. Delt på 2 ganger 1. Så blir 2. Og hva er 6 minus 6 halve? 0. Ja, da har vi reprodusert den karen her. Neste. Er vi nødt til å gjøre hele greia om igjen? Hva kan vi gjøre? Og så du ser at, som sagt her, det er jo akkurat samme greia, bare at det er pluss på ene og minus på andre. Så det betyr at vi får her 6 pluss 6 halve. Right? Fordi at det blir minus der i sted, og da er det pluss her nå. Nøyaktig samme greia. Og hva blir 6 pluss 6 halve? Dersom vi har nullpunkter til et polynom, det kan også være et tredjegrads polynom hvis vi har nullpunktene der, kan vi da umiddelbart faktorisere, ja eller nei? Ja, det kan vi. Så har vi nullpunktene, så kan vi umiddelbart faktorisere. Så har vi der nå, så kan vi umiddelbart gå dit. Så spør jeg om til spørsmålet. Hvis vi har uttrykket på faktorisert form, for eksempel på den formen der, greier vi da umiddelbart å finne nullpunktene? Ja eller nei? Ja.
Se på en oppgave der. Løs denne oppgaven der, 401C. Rekk opp hånda og si til meg, skal ikke løse noe, skal bare se på meg og se på projektoren. Trenger ikke å slå opp I oppgaven nå, bare se på meg og tenk. Oppgaven der. Hvordan vil dere løse den oppgaven I prinsipp? Oppgaven å finne løse ligningene ved faktorisering. Hva det oppgaven dreier seg om? Du skal finne de x-ene som gjør at dette der blir lik null. Dette en nullpunkts, finn nullpunktoppgave? Ja eller nei? Ja, det det. Det en finn nullpunktoppgave, fordi at det jo null som står der. Neste spørsmål. Hva slags type ligning det vi snakker om på venstre siden? Det en eksponensialfunksjon? Det logaritme? Et polynom? Linjært? Eller det noe annet lurer I? Det andregradsligning. Ja, hvordan så du det? Høyeste eksponent to. Det helt riktig. Så det som bestemmer det her, at det en andregradsligning, det den der lille toeren oppi der. Og vi skal finne nullpunktene, altså fylle de x-verdiene som andregradsligning lik null. Hvilken metode skal vi bruke? ABC. Det gir alltid rett svar. Helt rett. Det kan vi bruke. Men her det kanskje faktisk enklere. Vi kan gjøre det sånn, for at hva A-en her? Hva A-en vår I dette tilfellet? En gang til. Minus 3, ja. Det helt rett. Så dette A-en vår. Og hva Bjørnar? Ja. Og hva Klaus? Null, ja. Så da vi veldig like den situasjonen her, og kan bare ta en felles faktor utenfor med en gang, og så slipper vi å bruke ABC. ABC kan vi bruke, men det litt mer jobb. Går alltid bra, når det så lenge det andregradsligninger og nullpunkt, andregrad og nullpunkt, så det gjør den. Går alltid bra. Men det litt, her det faktisk enklere å gjøre det sånn. Neste. Hva I all verden ta? Hvilken type ligning ta? Det en andregradsligning ta, ja. Det helt rett fordi at du så at den største eksponenten to helt rett. Men hvis vi skal løse den der, da, det det her noe nullpunkt, eller? Her det jo en. Ja, hvordan verden skal vi løse den her, da, når det ikke nullpunkt? Hvordan I verden skal vi løse den der når det ikke nullpunkt? Hvordan I all verden skal vi løse den der når det ikke nullpunkt? Hvis du en eller annen vært null, så hadde det vært mye bedre. Altså det som står her I oppgave David 1 pluss 2x pluss 3x I andre lik 1. Stemmer det? Det rett skrevet? Ok. Hva slags type ligning dette der? Andregradsligning, helt rett. Dette et spørsmål om å finne et nullpunkt til andregradsligning? Ja. Men
Her så den ikke sånn ut. Hva er riktig her? Er dette en nullpunktsligning, eller er det ikke? Ja eller nei? Ja, dette er en nullpunktsligning, for det skal jo være lik null. Dette her, er dette en nullpunktsligning, ja eller nei? Ja, det er det. For du kan alltid bare flytte over tallet, og så er du der. Ja, men søren, var dette her bare tilfeldigheter, fordi det var en her og en her, så den ble null. Hva om det har stått det her, da? Hva om det har stått dette? Hvis det har stått 7 her nå. Er lik 7. Er det da en nullpunktsligning, eller ikke? Ja, sier du. Ja vel, la meg se da. La meg flytte en karen der over da. Ja, kanskje det, ja. Enig, vi flytter 7-eren i stedet for. Det synes jeg var et godt forslag. Vi flytter 7-eren i stedet for. Altså, vi bare flytter den karen der over dit, og da får vi 1 minus 7, ikke sant? Vi flytter den over. Pluss 2x pluss 3x i andre er lik 0, ja. Og hva er 1 minus 7? Minus 6 pluss 2x pluss 3x i andre er lik. Er dette en nullpunktsligning? Ja. Og hvilken type ligning er det her? Andregradsligning. Og hva kan vi bruke da? ABC. Da tar vi og regner oss oppgaven her, eller tidligere oppgaver, i neste time. Så tar vi oss en pause.